skal vi ta en kjapp gjennomgang av Eloflex F. Eloflex kjennetegnes ved at det er en liten sammenlengbar elektrisk rullestol som passer for de fleste. Eloflex F veier 26 kilo uten batteriene, 29 kilo med, har en maksimal brukervekt på 120 kilo og en rekkevidde på inntil 30 kilometer. Eloflex F har 12 tons luftfylt drivhjul bak og 8 tons kompakte svinghjul foran. Øvre del av ryggen, den ryggregulering i tre forskjellige vinkler. Trekker jeg de mot hverandre, så justeres vinkelen enkelt sånn. Så tenkte jeg skulle vise dere hvordan den legges sammen. Åpner jeg låshaka bak, feller fotbrettet under stolen, tar tak i øvre del av ryggen og under seteputa, så feller den sammen sånn. Som dere ser da, så blir den veldig liten og kompakt. Og for å løfte da inn i bil, så kan man bruke kjøreskinner, men ved løfting så lar jeg stolryggen hvile inntil lårene mine. Da tar jeg tak her og løfter opp. Da for å slå stolen ut igjen, så tar jeg tak på de samme stedene som i stad. Feller stolen ut. Tar ned fotbrettet. Så er det viktig å sjekke at låshaka bak er festa. Det finnes mye forskjellige tilbehør til de ulike Eloflex-modellene. Blant annet en nakkestøtte. Og stolen kan enkelt breddes ut inntil 10 cm ved å løsne de her to. Og adapterkabel, der du kan ta ut batteriene for å lade batteriene inne. Så slipper man en del løft. For å ta ut batteriene, tar du opp de her. Skrur de ut. Tar tak under batteriet. Og drar ut. Eloflex er en liten sammenlengbar elektrisk rullestol og tar lite lagringsplass. Den er enkel å ha med seg på reise, i personbil eller på fly. Og de store hjulene bidrar til god fremkommelighet. Hvis du har noen spørsmål til produktet, så kan du ta kontakt med oss og gå inn på banolife.no.